Nå I helgen så drikkes julebordsesongen I gang for fullt, og med høytiden så følger også utroskap. Hvis du lurer på om partneren din utro, så kan du leie han her, som vi har fått inn I studio nå, Thomas Mathisen. Han jobber som spaner og etterforsker utro ektefeller på julebord, blant annet. Velkommen hit. Takk. Og velkommen også til deg, Thomas Winther, som parterapeut. Du takk, kan kanskje etter hvert gi oss noen råd på hva vi skal gjøre før vi leier inn Thomas Winther. Men vi begynner med deg, Thomas. Hvordan jobber dere I ditt firma privat etterforskeren? Altså, I etterforskeren så tar vi alle typer saker, eller de fleste typer saker. Og det utroskap, det straffesaker, det sivilsaker, svindelsaker. Og vi jobber mye med spaning. Det vil si at vi følger etter deg hvis klienten vår ønsker det. Og nå som det julebordsesong, så har dere mer, mer utroskapssaker enn vanlig? Ja, altså det flere som mistenker partneren sin for å være utro. Ja. Så vi med på veldig mange julebord. Ja, det sånn dere... Altså, fortell litt om hvordan dere jobber. Altså, noen ringer oss og lurer på om vi kan følge etter partneren som skal på julebord. Og så det noen lukka julebord som litt mer utfordrende å komme seg inn på. Hvor vi kanskje må opptre som ansatte på en restaurant, eller at vi på et åpent julebord på en restaurant eller et annet sted, hvor vi følger med og bruker skjulte kameraer og dokumenterer hva personen gjør, uten å legge for mye I det. Vi skal jo finne fakta. Hva det dere finner da? Det klart at folk slår seg litt mer løs I julebordsesongen, og noen blir jo med kollegaer hjem, som kanskje ikke burde blitt med hjem, og det det vi opplever. Og da følger du etter, eller hvordan? Ja, vi ikke med inn I senga. Nei, men, vi jo på det, I det offentlige rom, så at vi dokumenterer hva du gjør I det offentlige rom. I det du går inn døra til kollegaen din, så ikke vi med lenger. Mm. Men det klart at da vi jo typen din kanskje lurer på hvorfor du sa at du var på byen til klokka fem, når du dro hjem klokka ett sammen med kollegaen din. Ja. Og så har du tatt med litt utstyr her, fordi dere bruker jo ikke liksom... Svære kameraer og aviser med hull I og sånn? Nei, det var I gamle dager. Nå bruker vi nøkkel, som et kamera med mikrofon. Og så bruker vi en klokke. Vi bruker mange forskjellige ting, men det noe av det vi bruker. For vi må jo dokumentere med foto også hva som foregår. Så når du på julebord, så har du med for eksempel altså den klokken din her, og så, så filmer Riktig. Du det som skjer, eller hvordan fungerer det? Riktig. Så hvis du da ser den personen som du følger etter begynner å sette seg på et fang eller gjøre et eller annet sånt, så... Vi dokumenterer hele tiden. Vi kan ikke drive oss av på. Så at vi dokumenterer hele tiden, og så klipper vi ut det som interessant. Ja. Men vi prøver å... Vårt mandat å finne fakta. Vi prøver ikke å legge noe for mye I hva vi ser. Så, ja. Mm. Thomas, hva tenker du om et forhold hvor den ene har gått det skritt å leie Thomas her til å spane på seg? Altså, sjalu mennesker har jo ofte problemer med kommunikasjon, og her det noe å kommunisere I mange år fremover, hvis dette har blitt oppdaget. Og jeg tenker jo det at det kanskje en del ting man kanskje burde gjort I parforholdet sitt, hvis man går til det skrittet. Og mye handler jo om sjalusi, og dette her ofte en sånn der irrasjonell sjalusi. Altså, vi har jo den rasjonelle, hvor vi ikke ønsker at partneren skal finne en ny partner, at jeg ikke har lyst til at kjæresten min skal bli med noen hjem. Men så har man irrasjonelle sjalusien, hvor man kanskje sitter hjemme og laver en fantasi, og laver altså et scenario, og da ønsker å finne ut av om dette her stemmer. Og så føler jeg kanskje at hvis du har gått til det skrittet, da, og leide inn Thomas, og fått det bildet hvor noen går inn på et hotellrom, altså... Da kanskje det over og ut for det forholdet, eller det mulig å redde det? Da kan det være over og ut, men altså, vi ser at veldig mange forhold kan du redde, også de hvor man finner ut at partner har vært utro. Men så kan det jo hende at ting blir tatt ut av kontekst her også. Da. Altså, det kan hende at man bare inne og snakker med, en kollega skulle bare inn og snakke med, kanskje det var noe fortrolig, kanskje det var noe kollegaen bare egentlig skulle spørre om, som man ikke hadde lyst til å ta I plenum, for eksempel.
Så ting kan bli tatt ut av kontekst. Et bilde sier 1000 ord, men altså, det er ganske mange 1000 ord som ikke blir sagt av det bildet også. Så. Men har du hatt noen hos deg som har vært i den situasjonen? Ja. Har hatt flere klienter som har vært i den situasjonen at de har gått og leid folk til å følge med og følge etter. Og i ene tilfelle så var det absolutt ingenting å dokumentere i det hele tatt. Og for så vidt så kan jo det være bra, men det er jo et vanvittig tillitsbrudd da, når du velger å følge etter partner på den måten. Jeg tenker, altså, det er jo et etisk dilemma i det her også. Hvor glad er vi at noen leier noen for å følge etter oss? Jeg hadde ikke vært spesielt glad. Altså, det tror jeg hadde vært virkelig grunn for en diskusjon om man skulle være par eller ikke i mitt forhold. Hvis. Men hvordan gikk det med det andre paret? Det andre paret, der var det snakk om utroskap, og de valgte faktisk å gå hver til sitt. Ja. Men har du noen etiske, moralske betenkeligheter med det du gjør? Ja, men vårt mandat er jo å finne fakta. Så la oss si at du bor i Tromsø, og typen din er på guttetur til Oslo. Og dere har noen små barn, og du kan ikke følge etter selv. Altså normalt, man bør jo ha lov til å følge etter selv, men har man ikke mulighet til det, så bør man kunne hyre noen til å gjøre det. Det samme er jo i mange altså, straffesaker, sivilsaker, hvor man føler at «Oi, jeg har blitt urettferdig behandlet», så bør man ha rett til å hyre noen som kan være ens øyne og ører. Så det etiske er vi prøver å ikke analysere det vi finner. Vi skal fortelle deg hva vi så. That's it. Hverken mer eller mindre. Så får du selv analysere. Er det lovlig? Ja. Altså, i det offentlige rom så har vi lov til å ta bilder og sånne ting. Vi kan ikke publisere dette på Facebook. Det kan vi ikke. Og det informerer vi klientene våre om også. Det er at vi behandler data som vi ser og sender til deg, men du kan ikke drive oss og publisere dette helt vilt. Så har vi jo, for det er jo mye sånn med GDPR og personvern og EU og alt dette her, som, ja. Hvordan havner dere inn der? Altså, GDPR er ikke helt kompatibelt med vårt yrke. Nei. Og vi er medlem av en organisasjon som heter World Association of Detectives, hvor det er verdens eldste detektivorganisasjon. Og vi har vært i samtale med datatilsynet i England om hvordan GDPR og privatetterforskning fungerer sammen. Så vi har noen retningslinjer som vi følger, og i og med at GDPR er en EU-greie, så bør reglene være samme i England som i Norge. Men det er klart at det her er mange bransjer hvor GDPR må testes. Men fortell litt mer, også nå i julebordssesongen. Hva tror du er grunnen til at det er mange flere oppdrag dere får? Betyr at det er kanskje flere? Fordi at folk slår seg mer løs. La oss si at jeg og du hadde jobbet sammen et år uten å ha vært på julebord, og så hadde vi hatt en fin tone, og så hadde vi reist på julebord, og det er klart at når man drikker, så blir den tonen kanskje enda bedre, og så finner man, og da brytes noen grenser som kanskje på kontoret ellers ikke er brutt. Og det er nok grunnen, altså alkohol. Hadde man bare tatt med seg partneren på julebord, så hadde jo ikke dette vært noe problem. Ja, er det løsningen jeg hørte? Vi hadde Kalle Hagen her tidligere, og han sa at Eli var alltid med. Ja, han har alltid med seg Eli. Ja. Og så det er en del sjefer nå som har begynt å si at partner, så langt du har en partner, så er det veldig fint hvis partneren blir inne på julebord. Og det tenker jeg er en for så vidt god idé. Mange av disse som er ute på julebordsesongen er ikke vant til å drikke på samme måte som man ofte gjør på julebord. Der er det ofte sjefen som drar regninga, og det er liksom litt sånn herlig takk, og folk drikker litt mer enn det de pleier, og terskelen senkes for å gjøre dumme ting. Hvem er det som leier inn deg, Thomas? Det er Gud og hvermann. Altså, det er alt fra en 25-åring til en 70-åring. Det er all walks of life. Hva er en typisk historie, liksom? Hva er det du... Typisk historie er at en partner skal på julebord, og at klienten vår da er gift eller samboer med denne partneren, og sier at jeg er litt usikker på for eksempel henne. Kan dere følge etter? Og det er klart at litt ut på kvelden, så er det litt herlig i taket, og hvem som jobber hvor er litt sånn opp og ned. Så, men du kler deg ut, rett og slett? Ja, så vi er med på julebordet. Ja. Og det er jo gøy, men vi kan ikke drikke. men uansett, så er det noen ganger at vi er veldig nære på de vi følger etter.
fordi at vi faktisk er med ja. På julebordet. Men hvor nære altså, er du med på nachspiel? Er du hvordan? Ja, det kan vi også være. Ja. Mm. Hva koster det å leie deg for en helg? Ikke at jeg har noe mye. Ikke så mye. Nei, altså vi opererer med 20.000 i helge, per helg. Ja, du synes det var billig, eller? Nei, altså, men det er liksom mulig. Altså, har du vondt i magen, sitter hjemme over lang tid og tenker hva er det han egentlig driver med når han er ute? Så er det jo verdt det, hvis vi kan redde være med å redde forholdet. Sånn at han kan, eller hun kan sitte hjemme og finne ut at det var jo ingenting. Og julebordet er liksom den syretesten. Finner du på noe med kollegaene dine, så er det på julebordet. En ting, det er jo sikkert at hvis du møter han her på julebordsnaspril, da er det på tide å komme seg hjem. Tusen takk for at dere kom hit. Tusen takk.